Martin, i fjor så var du topp 10 i NM og gikk det første verdenscuprenn, fikk du det? Ja. Hvilken terning kan du trille på sesongen som var i fjor? Jeg vil kanskje gi en femmer. Ganske fornøyd med fjorårssesongen. Synes det var jevnt god sesong, men manglet kanskje å få ut litt sånn toppotensial. Men det var godt fornøyd. Hva har du gjort i sommerhøst som skal gjøre at du tar ut det toppotensialet etter vinteren? Jeg har prøvd å gjort justeringer på mange områder. Jeg har skrudd opp totalen litt, og prøvd å vært, hatt litt mer is i magen gjennom sesongen frem til nå. Så jeg skal ha liksom litt mer å gå på inn mot sesongen. Jeg synes det har fungert bra, og jeg føler at jeg har tatt et steg på de fleste områdene. Når skal du være på topp i til vinteren? Når du på den beste toppformen du har? Nei, jeg håper jeg skal være rundt januar, februar. Ja, det kanskje den viktigste perioden for meg i år. Det der vi har U23 VM, og også prøve å få med en distans eller to i NM. Samtidig så er det jo Skandinavisk Cup som går er fordelt utover store deler av sesongen, som man må på en måte prestere ganske jevnt for å henge med deg. Men ja, tror den perioden der blir viktig i januar og februar. Men er det en medalje i U23-VM som blir det største målet ditt? Ja, jeg vil egentlig si at å få med seg den, det er ganske viktig. Samtidig som verdenscup, å få flest mulig sjanser og få vise seg om det er noe. Det er det selvfølgelig viktigste. Tror du har langt opp til å nå den pallplassen i U23-VM, eller? Jeg tror det skal inn i rekkevidde. Jeg har troa på det. Det er mye som skal klaffe, men jeg har troa på at jeg skal kunne være en kandidat der. Men du på et veldig sterkt og talentfullt lag nå. Hvilken av lagkameratene dine tror du tar det første store steget mot toppen? Det er litt vanskelig å si, men det er synd hvis han får høre det, men han blir så høy på feira. Men jeg må kanskje si Emil Iversen. Hvorfor det? Nei, han virker sterk og virker som å finne en god oppskrift på hva som skal til på han tar seger. Og han har hatt en veldig fin produksjon gjennom hele sesongen, eller oppkjøringen. Så jeg tror han blir farlig. Takk for flott innsats.